Det er Solveig, bibliotekaren fra Indre Østfold bibliotekene, avdeling Tomter, som skal fortelle deg bittelite grann om en bok som handler om en krokodille, som heter Johannes Jensen. Johannes Jensen tar nattoget, det en bok som heter. Den skrevet av Henrik Hovland og tegnet av Toril Kove. Dere ser krokodilen her, Johannes Jensen. Jeg har funnet fram min egen krokodille. Han bor her på biblioteket i Tomter. Jeg vet ikke om han noe glad i å kjøre tog. Det kanskje du. Vi har en togstasjon her i Tomter. Og det kommer tog inn på den mange ganger om dagen. Men ikke nattog. Da må vi reise litt lenger for å finne tog som går om natten. Og Johannes Jensen, han har tenkt til å ta nattoget til Bergen. Og for å dra til Bergen med nattoget, så må man kanskje ha med seg en koffert med litt klesskift oppi, og kanskje en pute. I hvert fall hvis man har en kosepute. Og jeg vet at det sies at det regner mye i Bergen, så kanskje en paraply tingen å ha med seg i kofferten. Men det viktigste av alt, syns kanskje Johannes Jensen, og i hvert fall jeg, at man har med seg litt kake. Dere skjønner det, at uten kake så går ting så mye dårligere. Og Johannes, han får mye trøst i å spise god kake. Så denne togturen med nattoget til Bergen, den kommer til å gå kjempebra, bare han husker å ha med seg kake i kofferten sin. Johannes Jensen, dere. Neste gang jeg kommer tilbake, så skal jeg fortelle dere noe annet.